espresso. For det er jo alt man har tida til. Jeg må være der senest klokka 11. Så nå må jeg egentlig bare få sæla på her og komme seg videre. Det blir også en god filmmulighet, så filmen blir kanskje en uke på sykkelen i forbindelse med jobb. Espresso her nå. Og komme seg videre, og så sørg for å henge med. Rett på motorveien og hjem igjen fra Gardermoen. Og så bare se frem mot torsdagen. Klokka er 7 på morgenen. Det er allerede 20 grader. Altså, det er den perfekte arbeidsuka på motorsykkel. På Esson på Skarnes her nå. Altså en kjapp liten espresso, og så bare dukke videre opp gjennom Odalen. Sier Google Maps at det har 1 time og noen og 40 opp til Rena. Det betyr at jeg rekker, jeg må være der senest klokka 11. Så nå må jeg egentlig bare få sæla på her og komme seg videre. Vi får se om vi rekker. I beregningen at det skulle være såpass til veiarbeid oppover Odalen her da. Og i hvert fall testa Desert Duke'en til og så kjøre på grus da. Frem på Rena med 10 minutter å gå på.